Skal jeg vise oversiktsbildet og meny i FG-kontroll beta. Det her kalles oversiktsbildet. Menyen har flere valg under min profil. Det er informasjon om meg selv og min mailadresse, mine sertifiseringer, utløpsdato, hva slags type sertifiseringer jeg har. Er det en resertifisering eller er det noe feil i FG-kontroll, så må kopi av sertifiseringene sendes inn til FG-kontroll for å oppdateres. Her kan du også finne mitt foretak og kunder, selskapets sertifiseringer og gyldighetsdato, ansatte med hvilke sertifiseringer de har, oversikt over kunder som er registrert på foretaket. Du kan også gå til kunden for å se hva slags kontroll og adresser de er registrert med, og status for disse. Her kan du gå videre inn i kontrollregistrering dersom det ligger noe fra tidligere. For å komme tilbake på oversiktsbildet, kan du trykke på FG-kontroll, og du kommer inn her.